lar vi store maskiner pløye opp havbunnen, så risikerer vi å frigjøre enorme mengder CO2. Gruvedrift på havbunnen er en av de fremvoksende truslene mot livet i havet. På 2000-3000 meters havdyp finner vi såkalte geotermiske skorsteiner. Utifra de her strømmer det ut varmt og mineralrikt vann. Når det her vannet møter vannet på dyphavet, så avsettes metall- og mineralrike forekomster. Metaller og mineraler som enkelte mener at vi må utvinne til det grønne skiftet. Men i de her isolerte og lite utforska økosystemene finner vi også unike former for liv. Livet her drives ikke av fotosyntesen slik vi er vant til, men det drives av energien fra det mineralrike vannet som strømmer ut fra havbunnen. Det biologiske mangfoldet her er tilsvarende rikt som i regnskogen og på korallrev. Og her vil noen slippe løs gigantiske maskiner for å utvinne metallene og mineralene uten at vi i det hele tatt har forstått hvordan det vil påvirke økosystemet i havet. For alt henger sammen med alt. Hva er det som vil skje om vi ødelegger en av grunnsteinene til livet i havet? Truslene fra gruvedrift på havbunnen er mange. Maskinene de skal bruke ligner på gigantiske bulldosere og vil gjennom lyd og lysforurensing og direkte ødeleggelser jevne de her økosystemene med jorda. Forskere fra både Havforskningsinstituttet og det internasjonale havpanelet som Norge leder advarer mot denne type gruvedrift, nettopp fordi vi ikke vet konsekvensene av det. Oljeindustrien på den andre side mener at dette er en ny industrimulighet. I tillegg fungerer havbunnen som et naturlig karbonlager. Men lar vi store maskiner pløye opp havbunnen, ja, så risikerer vi å frigjøre enorme mengder CO2. Og de områdene hvor gruvedrift på havbunnen er aktuelt, er per nå beskyttet mot bunntråling, en destruktiv fiskerimetode. Nettopp utifra et føre-var-prinsipp, siden vi ikke vet nok om livet på dyphavet. Vi mener at den samme føre-var-prinsippet må legges til grunn for gruvedrift på havbunnen. Vi i Greenpeace krever nå at alle planer om gruvedrift på havbunnen settes på pause til 2030, slik at vi kan få et bedre kunnskapsgrunnlag om livet på dyphavet. I mellomtida så må vi satse på å øke gjenvinningen av metaller og mineraler. En nylig undersøkelse viser for eksempel at kun 2,4% av den norske økonomien er sirkulær. Det ligger altså et enormt potensiale i å gjenbruke de mineralene og metallene som vi allerede har hentet ut. Og i tillegg så må vi også redusere forbruket vårt. Forbruk av småelektronikk og andre duppedingser som unødvendig bruker sjeldne mineraler og metaller til produksjonen. Og på toppen av det her så må vi også verne minst 30% av havet innen 2030, slik forskerne foreslår.